er utstyret pakka, og vi er straks på vei til Oslo. Yes, da er jeg klar for å dra til Oslo. Klokka er sånn cirka 8:30 nå, tenker jeg. Jeg er alt for sent ute. Jeg skal hente en nøkkel om cirka en times tid, så jeg må kjøre jævla fort bortover. Hvem er som gjør det? Jonas Einarsson. Hva faen du skjønner, vi må begynne å lese det greiene her. Ja, det er hardt liv. Jeg glemte den nøkkelen, vet du. Det er full flex ut i dag, og det er vel lur. Det er vel lur, ja. Jævlig. Jeg ser han der. Og så glemte jeg tre hvitstriper på magen til kjerringa i går. En der, og så der, og så litt sånn i trynet også. Skal vi se, hvor er jeg? Det var her jeg fant fram et rom, men det bråker litt fra ventilasjonsanlegget, da. Ok. Det er mer stille her, er det ikke det? Jo. Funker det? Har du blitt elektriker nå, eller? Ja, jeg er ny elektriker, men jeg begynte der. Største hore i byen. Ja, ikke sant? Nå er det fiks. Nå begynner vi liksom å komme i gang her, da. Og nå er det jo cirka kvarter til gjesten kommer. Det er ingenting som virker. Nå er det straks klart for første gjest i dag, som er Svartepetter. Og Svartepetter er en kar som er en rapper, som har lagd jævla mye fett. Hei! Hey. Faktisk skal du dra deg. Lenge siden sist. Ja, lenge siden sist. Koselig, da. Ja, men da har vi ikke enda musikken din i bilen. Faen, du har lagt mye fett om dagen, altså. Takk, ass. Du vet en annen mye liv. Jeg har oppkalt til mine to førstefødte etter Espen. Første etter Espen, og andre etter Li. Nå skal vi hente en gjest som heter Sturla, som står utenfor. Ja, hvordan synes du det gikk da? Gikk det hardt for seg? Jeg vil gi meg selv en 10 av 10, men det gjør jeg generelt, da. Jeg vil egentlig gi deg 6, men... Åh, stig på, Sturla! Takk skal du ha. Det er rett på, altså. Ja, precis. Jeg møtte han i helgen, og så sa jeg skulle hit. Han var så glad for å snakke med dere her, vet du. Så han sa du må ta med en kasse til det, gutta. Jeg trekker meg drittings på dette her. Det er ikke noe problem. Jeg trenger den i dag, ja, altså. Jeg er litt sånn... Prate sånn, da. Han blir litt lei av å høre på det. Han er blitt skikkelig skjønn om det på skjønnen etter 3 uker, ikke sant? Så han bare avbryter den. Nei, du vet du hva? Jeg skal bare kaste deg ned i hjørnet på soverommet. Skal jeg bare ta deg skikkelig hardt der. Det har jeg lyst til. Ja, da skal du høre det til. Men det blir vel en middelvei, tenker jeg. Ja, ikke sant? Den der MeToo-greiene gjorde jo også at mannen fikk litt dårligere selvtillit, synes jeg. Altså, det ble litt sånn, det er liksom så skummelt å si hei til en jente. Ja, det er sant. Men da, 2020 er, da blir det da krenkeåret. Altså, de som ble krenka, må bare begynne å eie situasjonen igjen. Ja, jeg tror det. Vi kan ikke ha det sånn som 2000. Sirkelavis, sånn spot, det er fra en turnerial som heter Evolution Style. Der er det eneste klippet. Det er fra Evolution Style, som er en turné vi hadde med Riksteater her, i 2003, tror jeg. Det er fra St. Croix, St. Croix er i Fredrikstad. Det var et jam hvert år i en lang periode. Som, hvor det var liksom, det var rap-konserter, og det var breaking, innimellom så var det en del battles i breaking, det var graffiti. Så det var liksom, det var god jammet sitt. Det der er Engebråten, det er på isen. Sykt! I Jokasjelva et nord i Sverige. Da har vi lagd Ice Hotel sammen med Tech Rock. Det hørtes jævlig finsk ut. Det høres finsk ut, men det er i Nord-Sverige. Ja.